Gildt å se dere i kveld. Igjen, dere som var på møte i går, og dere som ikke var der, var det kjempegilt å se dere også. I dag har jeg vært litt usikker på hva jeg skal dele for noe, så jeg tror vi må be litt sammen. Så må dere også be inn i dere, og be om at dere må møte Jesus, at han liksom må bli æret og få sin vilje i kveld. For vi trenger det. At det er han som stiger frem og så fortalt til dere. Ja, Herre Jesus, vi har bare lyst til å be om det. Vi har lyst til å bare opphøye og prise æret ditt herlige navn. Takk, Jesus, at du er navnet over alle andre navn. Takk, Jesus, at du er synderes venn. Takk at du er den hjelpeløse sin hjelper. At du ser til den som ingen hjelper har. Jeg takker deg, Jesus, fordi du forlot din himmelske herlighet for å komme til denne verden her. Takk at du har levd mitt liv, det livet som jeg skulle leve, Jesus. Men ikke klarte. Takk at du gjorde det fullkomment. Og takk at du er fullkommen personen min synd. Takk at du lever i denne stunden, Jesus. Nå ber vi at vi må få oppleve det, Herre, når vi deler ordet ditt, at du er her iblant oss. Hellig ånd, må du vise oss, Jesus, og må du fortale til den enkelte, og må ordet virke det som du hadde tenkt, om det var til vekkelse, eller til formaning, til trøst. Ja, Herre, må du gjøre det sånn som du vil. Amen. Jeg ser noen ungdommer der som har med seg Bibel, og det må jo være oppmuntret til. Ta med Bibelen på møtene, så kan dere følge litt med. Så lærer dere til å slå opp. Det har jeg bare lyst til å oppmuntre til. For Bibelen, det er liv i ordet der. Det er makt til å forandre livet noe når vi tar det inn. Når vi egentlig setter oss ned og leser i Bibelen, og tror at vi jobber med den, så er det egentlig Bibelen som jobber med oss. Det er Gud som begynner å røre med oss, som begynner å vise oss hemmelighetene i sitt ord, og vise oss hvem Jesus er. Jeg skal dele et vers fra Filipperne 3, vers 20. Det er Paulus som skriver til de kristne i Filippi. Men vi har vårt hjemland i himmelen. Derfra venter vi også Herren Jesus Kristus som frelser. Men vi har vårt hjemland i himmelen. Derfra venter vi også Herren Jesus Kristus som frelser. Paulus, han skriver vi. Han skriver til den kristne menigheten der. Det gjelder de som tror på Jesus, de som har tatt imot ham. De har ikke heiblandet her på jorda, men de har det i himmelen. I en annen oversettelse så står det borgerrett. Borgerrett noe som er i himmelen. Det er der vi hører til. Og for noen dager siden så leste jeg i en andagsbok som jeg har, Daglig brød av Wisløff, for der skriver han om borgerretten ut fra apostlenes gjerninger. Der Paulus snakker med en sånn høvedsmann, en offiser, som er høyt oppe. Og så snakker de om denne romerske borgerretten. Og denne offiseren, han har kjøpt den romerske borgerretten for en stor sum med penger. Mens Paulus, han sier det at jeg er født til min. Og så skriver Wisløff der at det finnes en borgerrett som ikke kan kjøpes for penger. Kan du tenke deg hva for en borgerrett det er? Sånn, det er borgerretten i himmelen, borgerretten i Guds rike. Og vi kommer med alt jordens gull og glitter. Hva er det skulle være vi kom med? Det kan ikke gi oss inngang, det kan ikke gjøre at vi får heimlandet vårt i himmelen. Hva er det da som gjør at Paulus kan skrive dette til de kristne? Vi hører ikke til her, vi hører til der. Det er der vi har borgerretten, der er vi heimlandet. Hvordan får vi del i dette her da? Hvis det ikke er noe vi kan kjøpe for penger? Jo, det er den vi må bli født til det. Sånn som Paulus var født til sin rett. Bibelen taler om å bli født på ny. Jesus, han har en samtale med en rådsherre om dette her.
kan lese om det i Johannes 3, der han snakker med Nikodemus. Han kommer til Jesus om natta. Og så sier han til en rabbi, «Vi vet at du er en lærer kommet fra Gud, for ingen kan gjøre disse tegnene som du gjør uten at Gud er med han. Vi vet at du er en lærer. Vi vet at du er kommet fra Gud.» Men så sier Jesus til han det, «Sannelig, sannelig, sier deg, uten at du blir født på ny, kan han ikke se Guds rike», står det. Det er noe du må bli født til, født på ny. Ikke en jordisk fødsel, men en fødsel fra himmelen. En fødsel fra Gud, der du fordeler egentlig hans natur. Der han får gi deg sitt liv. Da får du heimland i himmelen. Da hører du til her. Da er du bare her og venter. Da venter du på at Herren Jesus skal komme igjen som frelser. Han skal komme og hente sine heim. Så blir det liksom flyttet ifra, ja, egentlig så, de som ikke er på venterommet for at Jesus skal hente dem, de er egentlig på venterommet for fortapelsen. Men når Gud føder deg på ny, så setter han deg over i sin elskede sønns rike. Og så begynner du å vente på Jesus som din frelser. Han som skal fri oss ifra vreden som kommer, står det i det første Tessalonika-brev. Med at du tar imot Jesus, så føder Gud deg på ny. Borgerrett i himmelen. Jesus han ber for sine før han skal lide og dø. Vi kaller det for den ypperste prestlige bønnen. Der han går i forbønn for sine. Og så ber han til sin far, og så sier han i Johannes 17, 16, «De er ikke av verden, liksom jeg ikke er av verden», sier han. Jesus han var jo Guds sønn. Og så er det sånn at den som tror på Jesus, han får del i det som Jesus er. Vi blir Guds barn med tror på Jesus. Vi blir Jesus sine brødre og søstre. Og så blir vi bundet fast til han. Hører ikke lenger til her. Vi er her. Men vi hører til i himmelen og har borgerretten der. Har du lyst til å minne om det? Heimlandet. Vi er bare på gjennomreis, og det må jo få konsekvenser sant, for hvordan vi lever her. Vi venter. Den teksten som jeg egentlig er godt å tenke på i hele dag, jeg kom på det når vi snakker om ventetiden. Det er faktisk en gang når Israels folk må vente litt. Det står det om i 2. Mosebok kapittel 32. Moses han er oppe på fjellet og møter Gud. Mens folket, de er nede og så venter de. Og så står det i vers 1 i 2. Mosebok kapittel 32. Men da folket så at Moses drøyde med å komme ned fra fjellet, står det at folket samlet seg om Aaron. Og så sier de til han, kom, lag en Gud for oss, en som kan dra foran oss. For denne Moses, han som førte oss opp fra landet Egypt, vi vet ikke hva det er blitt av han. Hva var det de gjorde i ventetiden? De begynte å bli utålmodige. Begynte å bli lei av å vente på Moses som var lederen deres. Og så går de til Aaron som er lederen da, når Moses er der oppe. Du må lage en Gud til dere. En som kan gå før dere, en som kan lede dere. Søk til ledelse. Vet du hva? Det er enormt mange som søker ledelse i deres tid også. Søker i horoskoper. Etter hvilke valg de skal ta. Ta tester på internett for å finne ut hvem en skal gifte seg med. Hva jobben skal ha. Søke ledelse utføre. Guds ord. Eller så blir en av denne verden, vet du hva, en blir ledet til å se innover i seg selv. Hva føler du er rett for deg? Sant? Og da kan en jo bli forvirret. I hvert fall kan jeg bli det når jeg begynner å se inn i mitt eget hjerte og inn i mitt eget liv. Og det er jeg så glad av, sant, for at vi har Guds ord. Der han har åpenbart for oss sannheten. Vi skal slippe å se inn i oss selv. Vi skal slippe å se på horoskop. Men vi skal få se på Jesus. Vi skal få se på hva som han har vært for oss. Hva han har gjort for oss. Det er livet som han har levd for oss. De søkte ledelse. Så ble de utålmodige mens Moses er der oppe.
Og så vil de at Aron skal lage en gullkalv til dem. Og så sier Aron de må komme med det gullet så de har, så kommer de med gullringene. Står det at alt folket kom, en enorm respons. Nå kunne de få lagt et gullbilde, noe konkret som de kunne ha å se på. Og så ser Aron det at folket blir begeistret. Sier, dette er guden din Israel, som førte deg opp fra landet Egypt. Dette er Herren som har frelst deg. Og når Aron ser det, så roper han ut. I morgen er det høytid for Herren. Det var ikke høytid for gullkalven de ropte ut, men det var høytid for Herren. Det lurte seg liksom inn. De skulle ikke tilbe noe bilde. Så var det nettopp det de gjorde. Mens de ventet. Det var ikke noe sant bilde. Men de begynte å vende seg på den måten der. Og så er det fort for oss også i ventetida. At vi lager oss bilde. At vi følger tomme avguder. Og de avgudene har det med seg at de som følger dem, de blir tomme selv, sier Bibelen. Og så kan det høres fint ut i innpakninger. Men så er det ikke Bibelens Gud. Så blir det et bilde som er begrenset av våre tanker, en etterligning av det skapte. I Romerne 1 så står det om når menneskene begynner å dyrke andre ting i plassen for Gud. Det står for vers 18. For Guds vrede åpenbares fra himmelen over all ugudelighet og urettferdighet hos mennesker som holder sannheten nede i urettferdighet. De som ikke vil bøye seg for sannheten. Står videre, for det en kan vite om Gud ligger åpent for dem, for Gud er åpenbart for dem. For hans usynlige vesen, både hans evige kraft og hans guddommelighet, har vært synlig fra verdens skapelse av. Det kjennes av hans gjerninger for at de skal være uten unnskyldning. Gud, han har latt etter seg et vitnesbyrd i denne verden her. Noen gjerninger. Så da tenkte jeg meg selv, alt som vitner om Gud. Bare når vi planter et frø på hausten, en løk for eksempel, så er det vinter, så er det død, men så spirer det, så blir det liv til våren igjen. Nytt liv av daue gror, synger vi i sangen «Når livner deg lunner». Men når han ikke vil bøye seg for det, så er det enormt alvorligt. Videre så står det i Romerne 1, «For enda de kjente Gud, ære eller takket de han ikke som Gud». I stedet ble de tomme i sine tanker, og deres uforstandige hjerter ble formørket. Det står at de kjente Gud, men de æret eller takket han ikke som Gud. De ville selv bestemme, gå sine egne veier. Mens de ga seg ut for å være vise, ble de dårere. Det er kjempeaktuelt det som står her. Og de bytta bort den uforgjengelige Guds herlighet mot et bilde. En avbildning av et forgjengelig menneske, og av fugler og firebeinte dyr og krypdyr. Derfor overga også Gud dem i deres hjertes lyster til urenhet, til å vannære sine leger med seg imellom. De bytta bort Guds sannhet mot løgnen, og æra dyrka skapningen framfor skaperen, han som er lovprist i evighet. Amen. Skjedde i ørkenen. Paulus skriver om det her. Når de ikke vil ha Guds sannhet. Når de kjenner til Guds ord, men vil gå sine egne veier. Nå har vi hatt Guds ord i Norge. Men når en kjenner det og ikke bøyer seg for det, det er enormt alvorlig. For det står Gud overga de. Når de gang på gang ikke vil ha med Gud å gjøre, og ikke vil bøye seg for Guds sannhet. Men til slutt så sier Gud, ja vel, da får du gå din egen vei. Da får du gå din egen vei. Og så kan en komme der at Guds,
Ja, at Guds kall ikke lenger kan nå inn. For det er så lenge stått imot, så lenge valgt sin egen vei. At Gud har overgitt det til seg selv. Ja vel, skal mye til, for Gud han ønsker det ikke. Men står han imot, og står han imot, så står det at da gir Gud over til slutt. Det er det som er alvor i det. Må ikke vi bruke ventetiden sånn at vi begynner å dyrke skapningen? At vi begynner å dyrke gullbildet? Vi kan lære gullkalven de lagde. For kanskje er det ikke noe gullstøtter vi setter opp. Men hvem er det vi tjener med våre liv, med våre hjerte? Vi som tror på Jesus, vi har det beste i vente. Et heimland i himmelen. Så venter vi på at han skal komme igjen som våre frelser. Vi skylder ikke lenger denne verden noe. Vi trenger ikke å leve etter denne verden. Paulus han skriver det i Galaterne 6. Men det skal være langt fra meg å rose meg. Uten av vår Herre Jesu Kristi kors. For ved det er verden blikkorsfestet for meg, og jeg for verden. Sånn, på korset så døde Paulus for verden. Og verden for Paulus. Det betyr at verden kunne ikke lenger rekne med han. At han skulle bruke sine krefter og ha sin lyst i verdslige ting. Han korsfester med Kristus. Og Paulus kastet ikke lenger blikket sitt den veien. Men hadde han blikket festet på Jesus, så rekner han verden som død. Vi er døde med Kristus. Fordi Jesus han døde i vårt sted. Gud er ferdig med vår synd. Der du døde og livet dere er skjult med Kristus i Gud, står det. Men det er han som er vårt liv. Og da skylder vi ikke denne verden noe. Nei, vi lever for han. Vi er frie til det. Får sønnen frigjort dere, så blir dere virkelig frie. Vi er så for lett for å tro at den er fri når den lever ute i verden. Men den er ikke det. Den er fri når den har den hellige ånd, når den er Jesus sin. Vi er heimland og oss i himmelen. Derfor venter vi også Herren Jesus Kristus som frelser. Så tenkte jeg litt på det at hver på en måte, generasjon prøver å finne litt ut av dette. Hva betyr det at vi er i denne verden her, men at vi ikke er av denne verden her? For vi er jo fortsatt her nede. Vi er Guds menighet. Jeg var litt inne på det i går. Det er ikke en tilfeldighet, Guds menighet, sant? Men det er noen som er utkalt fra denne verden her. Som er kalt sammen, som er innsatte tjenester for Gud. Som et vitnesbyrd i denne verden her om hvem han er. I bergpreken så sier Jesus det at kapittel 5. Dere er jordens salt. Vers 14, dere er verdens lys. Det sier han til sine, det er noe dere er. Fordi dere er kirka, fordi dere er min menighet i denne verden her. Ikke de dagene når det går godt med dere, når vi synder litt mindre. Eller når vi får det godt til. Men vi er det i kraft av at vi er Jesus i kirka. Men så står det at det saltet kan mistes i kraft. Hva skal det da saltes med? Det er ubrukelig. Det duger ikke lenger til noe, uten til å kastes ut og tråkkes ned av mennesket, står det. Hvis ikke kirka eller menigheten, da sier kirka, så mener jeg fellesskap av de kristne, Guds menighet i denne verden her. Hvis den ikke vil være kirka, hvis den ikke vil være det som Gud har kalt den til å være, og holde fast på det som Guds ord sier sant, blir han tråkket ned. Finner ikke denne verden da, men det må være det en er. Så ikke miste saltet sin kraft.
kraft er jo et ord som brukes mye i dag. Vi vil ha mye kraft, gjerne kraft til et liv. Kraft til å bli bedre. Masse kraft. Masse opplevelser. Og så var han inne på de åpningene. Hva som er kilden, sånn, evangeliet, som er Guds kraft til frelse. Vi må holde fast på det. Ikke begynne å tro at det er noe annet som er bedre. At vi forkynner det som Bibelen sier er sant. Saltet, lyset, i ventetiden her. Hvorfor trenger verden lys? Jo, fordi at de som ikke kjenner Jesus, de vandrer i mørket. De er blinde uten av stand til å se. Og så trenger de noen som lyser. Og så sier Jesus at jeg er verdens lys. Og så er vi som tror på Jesus, vi er Jesus legeme på denne jorda her. Så nær knyttet sammen til han som er så faderen i himmelen. At vi er hans legeme. Vi er som vintre og greinene. Vi er som en brud og en brudgom, så nært er vi. Og så virker han igjennom sin kirke her. Til verden. Skal vi forkynne hvem han er? Hans storhet, står det i 1. Peters brev. Og så har vi fått lys ifra Guds ord. Det viser oss veien til frelse. Til fred med Gud. Og så erfarer vi også det at når vi deler ordet, når vi deler disse sannhetene om hvem Jesus er, ja, så kommer han og så er han iblant oss. Det er ikke sånn vi bare taler om Jesus. Men vi tror at Jesus han kommer når han blir forkynt. Kanskje du opplevde det? Du sitter i et møte, så plutselig så møter Jesus deg. Det kan skje når vi er samlet om hans ord. Det lyser for oss. Sånn at vi ser han. Mens vi venter her nede på han som skal komme igjen. Han som kan komme hver tid så helst. Så er det så viktig å komme og feste blikket. Og at vi hjelper hverandre til å feste blikket på Jesus. På hvem han er, hva han er for oss. At vi stadig ser det, sånn at det kan, ja, kan holde oss i livet. Han som er vårt liv. Det står om en som gikk en annen vei. I 2. Timoteus 4:10 så er det en medarbeider av Paulus som heter Demas. Og han hadde forlatt Paulus, så at han fikk kjærlighet til den nåværende verden. Og så reiste han til Thessalonika. Så her jeg er i andagsboken, der står det at Demas, det betyr folkelig eller folkekjær. Det er jo en tale bare i seg selv, det. Demas, han forlot meg. Han hadde vært en medarbeider til Paulus, står det i Filemon. Så nå hadde han valgt en annen kurs og et annet mål. Så forlot han han. For han fikk kjærlighet til den nåværende verden, til den tidsalderen som han levde i. Det er bare plass til en Gud i vårt hjerte. Vi kan ikke velge både Gud og verden. Johannes skriver om det i sitt første brev. Enormt tydelige. Det er bare en som kan ha vårt hjerte. Vi kan ikke tjene både Gud og mammon. Eller Gud og meg selv. Eller Gud og noe som helst annet. Men han vil ha hjertet alene. Demas, han hadde forlatt sin første kjærlighet. For det var noe nytt som han ville gå. En ny vei. Kjærlighet til den nåværende verden. Hva ville vi sagt i dag? Ja, han er vel fortsatt en kristen. Han lever bare litt annerledes. Ja. Bibelen er ofte mye tydeligere enn oss.
Han forlot den fordi han fikk kjærlighet til den nåværende verden. Hvem er som har ditt og mitt hjerte? Jeg tror av og til det er godt å spørre seg selv det spørsmålet. Og så handler det igjen ikke om oss. Egentlig at vi skal se inn i oss selv. Jo, vi skal ransake oss selv. Og la Gud ransake oss. At han kaster sitt lys på oss. Men så at vi ser på han. For det er bare han som kan tenne hjertet i brann. Det er bare å se de naglemarka hendene. Det er ingenting som får bruden til å, ja, til å reagere som det. Når vi får se hendene til brudgommen. Hvor høyt du er elsket. I all sin ringhet og usselhet. Når vi får se på han og hva det koster. Så jeg tenkte på en ting til. Vi som venter for at Jesus skal komme igjen. Jeg tenkte på Abraham og Lot. Abraham har vi hørt mer om. Han er en av trosheltene. Han som fikk løfte. Han skulle bli til velsignelse. Han skulle bli et stort folk. Han skulle få et land. Men så står det også om Lot, og jeg tenker på Lots hustru. For hun ble tatt i saltstøtta. Tidligere hadde Abraham og Lot reist sammen, men så delte de seg. Så reiste de hver sin vei. Lot og familien står der, etter hvert så bodde de i Sodoma. Og der var mennene, de var ugudelige. De var vonde. Abraham går i forbønn for Sodoma. Og så i hvert fall så frir Gud ut Lot og hans familie. Det er ganske vanskelig, for de er litt trege. Selv når byen skal gå unna, så nøler de. Men så tenker Gud, han er god. Gud er nådig. Og ser til den rettferdige, og så frir han han ut, tar de med seg ut av byen. Og så sier han, se dere ikke tilbake, og stopp ikke. Men spring. Men kona til Lot, hun trosser engelens ord, og så snur hun seg, og så ser hun seg tilbake. Og så blir hun til en saltstøtte. Lot var rettferdig, står det i 2. Peters brev. Sant? Det var derfor han ble utfridd. Den rettferdige, han blir fridd ut. Men det fikk enorme konsekvenser, livet som Lot hadde levd i Sodoma. Ikke vet jeg hva det var kona til Lot snudde seg for. Noe hun hadde glemt i byen. Noe hun var glad i, at hun hadde hjertet sitt igjen der. Jeg vet ikke, men det står liksom til et sånt der, på en måte advarende eksempel. Ja, Bibelen er mange av dem, mange gode eksempel. Gode forbilder, det vil si det er også noen sånn advarende eksempel. Husk på kona til Lot, sier Jesus. Om Abraham så står det i Hebreerne 11. Ved tro levde han i løftets land, som i et fremmed land. Han bodde i telt. Selv i løftets land, når de hadde kommet til det landet de skulle, så levde han som i et fremmed land. Jeg har lest et sånt gammelt brev fra det første eller andre århundre, som heter Brevet til Diogene. Der det står om hvordan de omtalte de kristne på den tiden der. Et brev som er en ukjent forfatter, så er det skrevet til en mann som heter Diogene, som ikke kjente til de kristne. Og der står det noe om de kristne, at et hvert land er for dem et fedreland. Et hvert fedreland er et fremmed land. Dette med at vi er i verden, men ikke av verden. Så står det om Abraham at ved tro levde han i løftets land, som i et fremmed land. Han bodde i telt. Var liksom redd for at noe skulle hindre han her nede, ifra å være reiseklar. Når tiden var inne, står det i vers 10, han ventet. Akkurat som meg. Derfor ventet jeg og Herren Jesus Kristus som frelser. Borgerrett og heimland i himmelen. Det står at Abraham, han ventet. Men hva var det han ventet på da? Jo, på byen med de faste grunnvollene. Den som har Gud til byggmester og skaper. Det ventet Abraham på. Fremmede og utlendinger på jorda her.
Vi må minne oss på det, sant? For dette med tro og dette med disse tingene her, ikke noe vi ser med våre øyne. Vi ser det bare med tro og sine øyne. Vi ser det i Guds ord når vi ser i speilet. Så trenger vi gang på gang å minne oss om det. Vi er bare på heimvei, egentlig. På gjennomreis. Og at vi lever sånne liv her som peker på Jesus. Som gjør at folk må prise Gud for de gode gjerningene vi gjør. For hver vittne. Tenk hvor stort det er. Gud kunne jo tatt oss hjem med en gang. Så vi satt her fordi at flere skal få komme fra mørke til lys. At flere skal få se hvem Jesus er. Du som er her, du har vel heimlandet ditt i himmelen? Det er noe godt med det der heimlandet. Det er der vi hører til. Vi skal ikke være her for alltid. Jeg har en sånn følelse hver gang når jeg kommer hjem. Det er liksom, det er en heima, sant? Da kan jeg slappe litt av. Sånn er det for oss også, sant? Vi skal hjem. Den evige hvile i vente for Guds folk. Du har vel heimlandet ditt der? Hvis ikke, så kan du få det. Ikke ved å kjøpe det, men du blir født til det. Og det står i Johannes 1. Så står det om hvordan dette skjer. I vers 12. Men alle dem som tok imot ham, tok imot Jesus, dem ga han rett til å bli Guds barn, de som tror på hans navn. De er ikke født av blod, heller ikke av kjødsvilje, heller ikke av mannsvilje, men av Gud. Og når Gud føder noen, ja, da er det uten feil. Da er det fullkomment. Da er det på skikkelig. Da blir du en borger av himmelen. Da begynner du å vente på at Herren Jesus skal komme igjen som frelser. Det bygger på Golgata-verket. Det bygger på han som var Gud lik. Så ga han avkalt på det, så tok han en tjener skikkelse på seg. Han var fortsatt Gud. Men så ble han et menneske. Og så ble han vår stedsfortreder, så kommer han som den andre Adam. For det måtte være et menneske som sonet for menneskene. Og så er all vår synd, alle våre feil og alt, alt som hadde gikk galt fra syndfallet, det ble lagt på han. Han som ikke visste av synd, han som bare var ren og god. På Golgata så blir han gjort til synd. For oss. Han blir en forbannelse for oss, ikke for sin egen skyld, men for oss. For det han hadde gjort, for det som jeg hadde gjort, som han ikke unnskyldte. Jesus, han tok det alt som sitt. Og det gjør at dette er så trygt og så sikkert. For det grunner på dette. Jesus sto opp for de døde 3. dagen. Han ble sitt, vi hørte det i åpninga. Han ble sitt av mange. Det er pålitelig. Og så har vi det i Guds ord. Vi hører ikke til her, vi er på heimvei. Så venter vi på Herren Jesus som skal komme igjen som vår frelser, vår brudgom, vår Herre. Er du klar? Han kan komme i kveld. Det er ikke sikkert han gjør det, men han kan det. Og det er så viktig at vi alltid lever reiseklar. Når han kommer. Amen.